er på vei. I dag er det stor dag. Vi skal nemlig ta med... Det er Laila sin bachelorette dag. Nå venter vi på at Laila blir klar. Hun skulle kommet ut for 10 minutter siden. Men du bruker så lang tid. Laila, kom ut. Hvor er du? Hallo, dere! Hallo, vi venter på deg. Litt sånn feil at jeg starter denne vloggen, for jeg har ikke peiling på hva som skjer. Denne bruden her leker kostbar. Jeg har litt anelse. Hvor er det Albi drar? Hva er det hun driver med? Hvorfor løper hun fra oss? Why are you running? What are you running? Jeg har fått overhanded kamera nå, og jeg har fått noen bestillinger. Unnskyld, ikke kom. Du er ikke en del av planen vår. Du kan ikke bli med. Hvem er han? Fiks deg. Pakk baggen. Og... vlog. Hei! Som skjer når Jenta er DJ. Woohoo! Team Bride! Jeg husker at dere husker å vlogge alt. Very nice. 10 av 10 musikk. Ja, vi klikker! Jeg skrur på. Nå skal vi si. Da er vi på vei. Jeg vet ikke hvor. Vi er litt forsinket, virker det sånn. Så jeg foreslår at jeg kan ringe dem og høre. Sino, burde ikke du bli litt sånn nervøs? Fordi vi er i byen. Nei, nei, ikke. Skjønner du hva som skal skje her? Seriøst? Ja. Du aner ingen fred og fare, det er litt sykt. Jeg stoler på dere av hele mitt hjerte. Det jeg tror vi skal nå. Eller jeg har fått hint om at vi skal på trening. Så jeg tror vi skal på en gruppetime. Så jeg har tatt med håndkle i tilfellet jeg må dusje. Ok, bruden vår, da kan du komme ut av bilen. Da har vi tatt over kamera til Lailon. Take over. Oi! Påskeferia! Lailon skal gifte seg! Lailon skal gifte seg! Lailon skal gifte seg! Du skal herved bli en missis... Hva heter han? Wow! Hører du meg? Gud! Gammel far, hva nøkkelen er til et godt ekteskap? Hva var svaret? Okay, svaret var, hold ut det meste. Det ble i hvert fall
to avvisninger. Egentlig ikke. Nei. Dritbra. Det var veldig vondt. Så hvis målet deres var å drite meg ut, så har dere klart det med glass. Men tredje rådet, det funket bra. Så mye har du noe råd? Mitt beste råd er fra en ikke-gift person selv. Finne seg familiemedlem. Da er det låst for alltid. Vi har fetter i utlandet. Ja, eller kusine. Tapper han, hent han. Ja. Da er det liksom ingen vei ut da. Ja. For det er liksom kjøtt og blod sammen. Ikke at vi har gått den veien, men det er et fint råd alle andre kan ta med seg. Kom igjen! Ja, vi finner på dem mens vi går. Kom igjen! Ok, neste challenge dere, da skal hun gå som catwalk i Karl Johan. Hun forteller det som hun forteller eventyr. Ja. Så, oi, der vet du. Så det er akkurat det som skal skje de neste 20 minuttene. Så det blir gøy. What can I give you advice? I don't know what you better know from me. Are you married? How to keep a man? Huh? Are you married? No, only just control on your man. Yay! Yay! Yeah. Oh my god, this is how much shows. Kan du ta bilden mitt med gruppa? Hva syntes du om rådet? Jeg fikk et kyss av en mann jeg ikke kjenner. Han var veldig nydelig. Ja. Han sa han ikke hadde noe advice, men han ville ha bilder. Bilal, så du eller en annen mann kysset han i kinnet? Har du ikke før bryllupet? Nå, dere, nærmer vi oss straks next challenge. Snart så skal de gå catwalk på Karl Johan. Og det skal være en ordentlig sånn. Show them, show them. Oh yeah! Victoria's Secret. Next challenge. Ja. Det er at du skal da, mitt navn Karl Johan, ta en liten sånn her supermåte catwalk. Men da må du føle den og være helt sånn Victoria. Du skal ha en sving. Ja. Ja, du skal føle den. Midt i Karlo. Ja, midt her. Der borte. Der. Så sånn. Der er bare å starte med den min. Nei, skal jeg gå sånn? Ja, du skal føle den. Og så skal du på en måte ta den. Og så skal du ha en sving eller et. Ja. Du må ha en avslutningspål. Ja. Så nå skal Lailan ta catwalk gjennom der. Se at hun er nervøs. Hun har ikke lyst til det her i det hele tatt. Kom igjen, Lailan! Neste challenge, min venn.
er fremme snart. Ikke lenge til nå. Er du klar? Nå er det tegning av kjolen. Hva folk tenker at den kommer til å se ut som. Ok, da sier jeg klar, ferdig, gå! Så dere skal jo gifte dere, ikke sant? Og da er noe av det viktigste som finnes er kommunikasjon. Og hvordan man kommuniserer, hvordan man formidler og hvordan man lytter. Og tålmodigheten mens man formidler når man føler at man ikke hører hva den ene sier. Jeg ser noen er utålmodig allerede. Yes. Bilal skal få en figur. Den skal du forklare for Laila. Hun skal tegne den figuren du ser foran deg, uten at hun får se den. Dama er ikke tålmodigheten til å tegne figur. Det er det der. Sånn er det. Så det Laila skal tegne er dette. Oh shit. Bilal skal forklare det her. Potet-lignende sirkel. Så det er ikke sirkel, men det er sånn potetstand, skjønner du? Vent, hva sa du nå, Vila? En potet-lignende sirkel? Ja. Ikke okay, til høyre side, helt riktig. Figurene mot kamera samtidig. Det er helt sjukt! Det er så gærent, da! Det er så gærent! Jeg er i sjokk! Vi bestemt testet! Vi har nå. Se for deg. Se for deg! Hør! Wow! Det er helt sjukt! Det er helt sjukt! Linda Murda, please open your eyes. Murda, can you please kill somebody? Jeg sa det, jeg må bare le fordi jeg ler av meg selv. Og vi kan brepe noe fordi... Er du nøytral, eller er du morder? Yes!